Men jeg må jo si at det er et privilegium å få lov til å få være med i en sånn jury. Det er jo et privilegium i seg selv å være leder av Stortingets familie- og kulturkomite, for da får man være med rundt om i landet og oppleve veldig mange store og flotte kulturinstitusjoner, ikke minst bibliotekene. Gjennom det juryarbeidet vi har holdt på med, så må jeg jo for egen del si at fra å være en bibliotekbruker med et forbrukerblikk på det, eller brukerblikk, så har jeg jo sittet i en jury med mange dyktige bibliotekarer og fagfolk. Og det har jo lært meg til at jeg har fått et litt annet blikk på bibliotek. Jeg ser det med litt annet øye, og det har jo vært fantastisk spennende å se Bibliotek-Norge med litt andre briller. Og det, på det juryarbeidet, det korte juryarbeidet vi har hatt, så har jeg jo lært veldig mye om Bibliotek-Norge, og jeg må jo si at i motsetning til Veslemøy Solberg, så er jeg i hvert fall ikke bekymret på vegne av Bibliotek-Norge. For der skjer det veldig mye spennende, og jeg må si at jeg er veldig oppløftet over fremtiden til både folkebibliotekene og de andre bibliotekene i Norge. Prisen Årets bibliotek har jo vært delt ut av Bibliotekforeningen så langt som tilbake til 1988. Og i statuttene for prisen så står det, skal jeg lese det, prisen tildeles et bibliotek som i de senere år har anvendt nye ideer eller som har utmerket seg gjennom et godt og effektivt samarbeid med de som bruker, styrer biblioteket. Framtidsrettede, utradisjonelle og offensive tiltak innen kunnskapsformidling og kulturopplevelse, markedsføring, brukervennlighet og tilgjengelighet, god service og god ressursutnyttelse kan være kriterier for tildeling av prisen. Og det som jeg har lyst til å røpe, at i år så var det veldig mange forslag på kandidater til årets bibliotek. Og det mener vi som sitter i juryen må tolke som et tegn på at det skjer veldig mye spennende innenfor Bibliotek Norge akkurat nå. Og i tillegg til vinneren, så er også Ringsaker Bibliotek og Forsvarets Høyskoles Bibliotek nominert. Og selv om disse to bibliotekene ikke nådde helt til topps, så vil vi understreke at dette er bibliotek som absolutt har gjort seg bemerket på sine områder. Begge er også med på å utfordre tradisjonelle bibliotekgrenser. Ringsaker Bibliotek for eksempel, blant annet med å søke samarbeid med lokalt næringsliv og ved å slå seg sammen med et kommunalt servicesenter. Og Forsvarets Høyskoles Bibliotek ved rett og slett å åpne seg for at alle oss også menige kan stikke en tur innom det biblioteket. Vi synes i juryen at det er veldig spennende at det er et fylkesbibliotek som går helt til topps i år. Fordi at fylkesbibliotekene bruker jo å spille en heller anonym rolle, siden de først og fremst tilbyr sine tjenester til andre biblioteker. Og derfor så synes jeg det er veldig artig å få lese opp juryens begrunnelse for at nettopp Buskerud Fylkesbibliotek i år får prisen. Buskerud Fylkesbibliotek har gjennom nye prosjekter og nye virkemidler bidratt til å videreutvikle rollen som regional utviklingsaktør. Buskerud Fylkesbibliotek er som en del av Drammensbiblioteket, en del av et større samarbeid med Drammen Bibliotek og Høyskolebiblioteket i Buskerud, blitt en del av et vitalt bibliotekmiljø som er blitt synlig langt utenfor egne geografiske grenser. Gjennom sin aktivitet er biblioteket med på å engasjere og inspirere bibliotekmiljøet både i eget fylke og i hele landet. Buskerud Fylkesbibliotek står jo som kjent bak flere prosjekter som er framtidsrettet og nyorientert. Og godt kjent fra de siste årene er blant annet, som vi vil nevne, 23 ting om Web 2.0, som er nettkursing og kompetanseheving for bibliotekfolk. Og det er et kursopplegg som visstnok, det ryktes at det visstnok har ført til at alle bibliotekfolk nå har egen blogg. Da er det Buskerud-geriljaen. Det er kassering blir tatt på alvor som en del av samfunnsutviklingen.
Det en aktivitet som gjorde at skribenten Håkon Gundersen gikk amok over flere sider i Morgenbladet. Så har du prosjektet Lukter det fremtid? Fylkesbiblioteket har besøkt alle folkebibliotekene I fylket og intervjuet biblioteksjefene og rådmenn for å dokumentere forholdene med bilde, video og statistikk, som de selvsagt har lagt ut på egne blogger etterpå. Og denne kartleggingen fortsetter man nå med på skolebibliotekene. Det siste prosjektet som vi også ønsker å framheve e-bokprosjektet. For I samarbeid med tre folkebibliotek så fylket et nasjonalt pilotprosjekt på dette området. Og dette prosjektet nok det mest kjente utover I landet. Og når fylkesbiblioteket inviterte til e-bokkonferanse nå I slutten av november I fjor, så samlet det ikke bare bibliotekfolk, men folk fra pressen, fra bokbransjen, og fra statlige myndigheter, også en del politikere. Mange tror at e-boka har en fremtid for litteraturen, og derfor er det viktig at det lages forsøk som prøver ut hvilke muligheter det gir for bibliotekene. Og det har nettopp Buskerud Fylkesbibliotek gjort. Disse prosjektene som jeg har nevnt, sammen med mye annen aktivitet på Fylkesbiblioteket og sammen med annen aktivitet som foregår her på papirbredden, har fått bibliotekprofessor Ragnar Audunsson til å proklamere dette som Norges biblioteklaboratorium. Årets bibliotek en titel som skal henge høyt, og som henger høyt. Samtidig så det en utmerkelse som skal kunne tildeles alle typer bibliotek. Fag, folke- og skolebibliotek, smått eller stort. Det viktigste at biblioteket står for nytenking og en ny type praksis. Og Buskerud Fylkesbibliotek framstår gjennom nytenking, og gir sin synlighet som fyrtårn I det norske biblioteklandskapet. Og det noe bibliotekene trenger, så det fyrtårn. Og det var jo nettopp det Stortinget mente da man behandlet bibliotekmeldingen, da man omtalt modellbibliotekordningen, nettopp modellbibliotek som Buskerud Fylkesbibliotek. Det et tydelig modellbibliotek for hele landet. Og et modellbibliotek skal fungere som en innovatør og synliggjøre nye og spennende ideer. Og I så måte så må jeg jo si at Buskerud en modell for andre bibliotek og for hele landet. Og det med stor glede jeg skal få lov til å overrekke det tydelige beviset på at Buskerud Fylkesbibliotek årets bibliotek, og jeg vil be om at Fylkesbibliotek har Trond kommer fram og tar imot dette fantastiske bildet. Og her Tynestand, han skal etterpå si hva de kunstnerne og hva det forteller oss, fordi at det har han ikke fortalt meg, sånn at jeg, som leder av kulturkomiteen, så burde jeg da kanskje ha visst det, men det gjør jeg ikke. Men vær så god, gratulerer! Tusen takk.